Da er jeg over på oppgaver med omgjøring mellom enheter. Jeg har lagt ganske mange oppgaver med det, fordi jeg vet at det er det vanskeligste I kapitlet. Men de første oppgavene her, de er jo ikke så veldig vanskelig. Forklar eller skriv av disse ordene tingene betyr. På A, desi. Det betyr tidel. Eller altså 0,1. På B, hekto. Det betyr 100. Eller 0,01. Nei, sorry. Ikke 0,01, men det betyr 100. 100. Og C, kilo. Det betyr 1000. D, deka. Det betyr 10. E, milli. Med to L-er. Tusendel. Altså 0,001. Det som et omvendt tusentall hvis det har vært G-komma. F, centi. Centimeter, det betyr hundredel. Så det et omvendt hundretall når vi tar bak komma. Ser at det hundre, bare at det står et komma bak den første nullen. Når det liksom speilvendt eller snudd om G. Kube. Kube, det betyr terning. Så når vi snakker om kubikk, så snakker vi om at vi teller terninger. H. Kvadratcentimeter. Ja, for det første så er jo det her et kvadrat. Og for det andre så er det en centimeter gang en centimeter. Det akkurat så stort som jeg tegner her nå. Det en centimeter den veien, og en centimeter den veien. Så det der en kvadratcentimeter. Så hvis jeg skal ha to kvadratcentimeter, så må jeg ta to ruter sånn. Så kvadratcentimeter, det areal. Et mål på areal. I kubikkdesimeter. Vi kan jo si om den forrige at en annen skrivemåte for kvadratcentimeter, det jo cm I andre. Og kubikkdesimeter, det jo desimeter I tredje. Kubikk jo I tredje. Kube, terning, tredje. Så jeg har ikke plass her til å tegne en hel kubikk desimeter. Men jeg tegner et kvadrat her. Sånn. Først. Tegner det sånn at jeg får noe som ligner som passelig bra på en terning. Og det her jo ikke noe riktige mål på det, den tegningen her, men hvis det 10 centimeter den veien, altså 1 decimeter, og 10 centimeter I bredden her, en decimeter der, og 10 centimeter også I høyden, det også en decimeter. Så har vi da en kubikkdesimeter. En decimeter I tredje. Dette da en sånn terning som man bruker til å telle opp volym. For å finne ut hvor stort et volym av en ting Da bruker man kubikk. En decimeter eller centimeter eller meter.
millimeter for den saks skyld. Så kubikkdesimeter, det er en terning som er 10 ganger 10 ganger 10 centimeter. Og den brukes til å regne ut volym. Og en kubikkdesimeter, den er lik en liter. Og det får man mye bruk for når man gjør om mellom enheter. Ok, vi fortsetter på neste side. På J så står det meter i andre. Det er det samme som kvadratmeter. Så da har vi et kvadrat som er 1 ganger 1 meter. 1 meter den veien, 1 meter den veien. Et mål på areal. Så det er et kvadrat som vi bruker til å telle opp hvor store arealer vi har. K. Der står det centimeter i tredje. CM3. Det er samme som kubikk. Centimeter. Og det er den vi bruker når vi regner på volym. Ofte. Og den er 1 centimeter en veien. 1 centimeter i bredden og 1 centimeter i høyden. Lengde, bredde, høyde 1 centimeter. Det er en terning som brukes til å måle volym. L. Desimeter i andre. Likedan som for kubikkdesimeter, så har vi jo kubikk kvadratdesimeter. Kvadrat er jo i andre. Jeg gidder ikke å skrive hele ordet, jeg skriver kvadrat dm. Og det er et kvadrat som er 10 cm den veien, og 10 cm den veien. Brukes til å regne areal. Til slutt så har vi da kubikkmillimeter, veldig lite mål, på oppgave M. MM3, det er det samme som kubikkmillimeter. Og da... Hvis jeg skal tegne det i riktig målestokk her, så ville det blitt veldig lite. Det ville ikke ha vært stort større enn, ja, kanskje noe sånt som det her på den tegningen her. Men det er, hvis jeg forstørrer det litt, så det går an å skjønne noe av det her. Det er jo også en terning. Og den er 1 millimeter i hver retning. Og det er et veldig lite mål på volym. Det er faktisk så lite som en tusendedels milliliter det her. Det er like en tusendels milliliter, som er det samme som, kan du si, 0,001. Husk på tusen. Bare skriver litt som speilvendt med komma for den første null. Det er 0,001 milliliter. Så en kubikk millimeter, millimeter i tredje, det er et veldig lite mål på volum. Se på den lille firkanten der. Den er enda kanskje for stor. Så det var det som var om omgjøring av enheter, første oppgave. Takk for oppmerksomheten.